Sesongen 2010-2011, Kjetil, kan to sølv kalles nesten? Nei, det synes jeg absolutt ikke. Jeg synes dette var nye steg på vei mot en æra. Vi tok 94 poeng, best så langt. Vi skårte mange flere mål, slapp færre inn enn vi hadde gjort de senere sesongene. På mange måter en sportlig suksess. Men så kommer vi litt tilbake til det, Kjetil. Vi kan snakke litt om spillerlogistikk først. Ikke den samme trafikken som vi har hatt de siste sesongene. Nei, litt mindre inn og ut av troppen, men da forsvant noen spillere, noen utlendinger, men ikke minst så valgte Morten Bakkene, som kom allerede i 0-3, og legger skjøytene på hullet. En av disse som var der fra første elitsesong kom sammen med CDR fra Asker. Ja, Morten var jo en markant spiller i starten, men skader gjorde at han til slutt la inn årene. Fikk en finsk løper, Temu Virtala, med fikk et par nordamerikanske bekker. I det hele tatt, Kjetil, hva kom? Nei, som du sa, Temu Virtala, som skulle bli en playmaker, kom. Clive Kinley og Mike Vanelli, som kom fra Over There, kom over. Mike Vanelli var uheldig og brakk kragebeinet i sesongoppkjøringen, og måtte vente litt med å få, fikk en litt treg start. Og så kom trengte vi en ny keeper, så kom en ung gutt fra Stjernen, så det er Chris Henrik Nygaard. Men apropos keepere, litt ut i sesongen, så kom det en lokale gutt hjem. Da kom Ruben Smith hjem til Stavanger for siste gang, men i hvert fall så kom han da tilbake fra Rosenborg, som han var den gangen, og spilte for oss fra cirka fra juletiden. Vi skal komme tilbake til Ruben i rikt mån, men dette med lokalt, Kjetil, dette var også en sesong som på mange måter markerte begynnelsen på å se frukter av et lokalt arbeid. Ja, altså vi hadde jo hatt innslag før, altså Lucas David hadde spilt sesong og to, og Michael Brandasu kom jo inn med fynn og klem året før, men det var første gang vi kanskje så at Oilers 2-spillerne da begynte å komme inn, og Patrick Aasland, Thomas Boksel, som begge endte på ca. 40 kamper i seriespillet, var jo unge gutter fra byen. I tillegg Joachim Hjelm hadde debuten sin egentlig 0-8, men spilte 11 kamper denne sesongen, og storebror til lillebror, holdt på å si, Noah David, var inne den sesongen, som også hadde vært inne tidligere. Vi kom bra i gang med seriespillet, 6 strake seier. Ja, det var den beste seriestarten vi hadde hatt noen gang, og 6 strake, altså, du kan ikke be om mer, tenker jeg. I den 7. kampen da møtte vi Sparta, det var 5. oktober. Vårt første tap, og nettopp Sparta skulle bli forskjellen på gull og sølv. Ja, Sparta var det laget i denne sesongen som var bedre enn oss, og vi tapte vel sågar alle seriekampene mot dem, og slo de kun en gang i løpet av året, men Sparta var gode denne sesongen. En spiller som var sentral på det Sparta-laget han har med nå gjort til vår, her er Tommy Kristiansen. Ja, det var egentlig sesongen alt klaffa, egentlig. Vi visste fra første treningsmatch at i år er året. Personlig så spilte jeg i min egen drømmerekke da, med Djupvik, som har vært her, pluss Petter Vitnes, som var liksom sjefen og faren i rekka da. Og vi var unge, jeg og Djupvik, og fikk lov til å spille med han og fikk masse tillit under Lenny Eriksson og Sjur-Robert Nilsen. Men vi skal snakke om andre ting som skjedde på høsten der, som var fryktelig viktig i vår historie. Ja, oktober-november 2010 er jo en milepæl i Oilers sin historie. Først og fremst i formannskapet ble det den 21. oktober vedtatt at det skulle selges tomt til Stavanger Oilers for å bygge det som vi i dag kjenner som DNB Arena. Og det ble fulgt opp da med et formelt vedtak i Stavanger bystyre mandag 1. november, som er en merkedag. Og jeg la da merke til Shampoo sin uttalelse, hvor han sa at jeg ikke er i tvil om at Oilers Arena vil bidra til at klubben inntar posisjonen som hockeymakten i landet. Seriesesongen fortsatte med, holdt på å si, kom på andre plass etter en god sesong, kun slått av Sparta. Har du noen facts? Vi vinner 20 hjemmekamper, vi taper kun én i ordinær tid, og befester virkelig Citysalen som vår hjemmebane, og der er det ingen som har lyst til å komme lenger. I tillegg så slutter vi på en måte å tape borte. Vi taper rett og ni bortekamper, men vi gir heller ikke vekk poeng mot de presumptivt dårligere lagene, sånn at vi fikk en solid endring i spillsystemet og i laget. En solid slutt på seriespillet, Kjetil, 9 av 11. Vi tar sølv framfor typiske storlag som Storhamar Vålerenga. Ja, absolutt. Og vi tar sølv for første gang, og vi blir slått av Sparta. Vi hentet ingen inn mot NM? Nei, jeg tror nok vi følte at laget var godt nok, sånn at vi var klar for å kjempe om bytte. Og alle utlendingsplassene var jo beslaglagt, så her var det bare å gå på. Vi startet med en kvartfinale mot Frisk, tapet en kamp.
Ja, vi møter Frisk, et lag som hadde vært bedre enn hele sesongen. Så vidt jeg husker, så vant vi alle fem kampene i serien mot. Kanskje vi tapte en. Vi går inn i en kvartfinale med selvtillit. Dette har vi gjort før. Og vi vinner 4-1 i kamper og taper en kamp borte i Askerhallen. Semifinalen mot Lørenskog. Jeg synes det litt interessant å se i et større perspektiv. Det var den første av fire på seks år hvor vi møter nettopp Lørenskog og slår de 4-2 i en sluttspillserie. Ja, det viser seg jo at vi skulle gjøre flere ganger. Men ja, vi fikk litt motstand mot Lørenskog. Vi måtte vinne over bortebane, og det gjorde vi. Det gjorde vi, og avgjørelsen den falt i den sjette kampen i Lørenskog ishall, og i sudden death skårer Marius Trygg, som skulle bli Lørenskog-spiller fremme neste år. Ja, det var en spesiell kamp, men vi reiser jo bort der i kamp 6 og må vinne for å gå videre. Vi hadde forsovet en hjemmekamp igjen, sånn sett, men det ble en jevne kamp, og Marius Trygg avgjør i 17. En liten anekdote også er jo at disse semifinalene inneholdt hverken Vålerenga eller Storhammer, og det var vel første gang siden 90-tallet at ingen av de lagene var gått videre. Det, siden første Mosebok skulle jeg til å si, men ja, det var jo veldig spesielt at nettopp disse lagene stod utenforbi. Men Lørenskog ishall skulle jo bli en lykkearena for oss, og første stikket startet med en semiseier i overtime. Finalene de gikk mot allerede omtalte Sparta, og vi skal snart høre mer fra Tommy, men hadde vi noen sjans egentlig? Vi hadde troen, det hadde vi, og jeg husker at vi hadde liksom aldri gitt opp, men Sparta var gode. Vi vinner rett nok en hjemmekamp med solide 5-0 for så vidt, men det viser seg til slutt at vi var vel egentlig sjansløse. Og vi så at vi kan avgjøre på en lørdag hjemme i Sarpsborg. Vi regner med en firekamp. Vi ble egentlig enige at vi skal feire gullet da. Vi var forberedt på at vi skulle tape en kamp mot Stavanger. Og vi klarte det, for vi var faktisk så overlegne det året der. Og det at vi klarte å vinne etter 20 år, den følelsen som satt igjen der i Sparta-garderoben, jeg får frysninger nå bare jeg snakker om det, det var helt, helt sinnssykt. Det føltes som hele Sarpsborg var der for å hylle oss, og vi sto på toppen av hotellet og titta ut, det var mennesker overalt, og nei, det var en følelse som jeg tror jeg aldri kommer til å oppleve igjen, samme hvordan jeg kommer til å vinne, hva jeg kommer til å vinne. Tror du de tapte den kampen med vilje, Kjetil? Ja, det tviler jeg på, men det er lett å si etterpå, jeg tror ikke det, men sånn ble det nå. Faktum er at de vant, og de vant fortjent, og Sarpsborg fikk en hockeyfest som de hadde ventet på i over 20 år. Ja da, vi var jo til stede og ble vel mer eller mindre røykt ut av hallen når kongepokalen skulle deles ut. Og jeg husker at jeg var en såpass dårlig taper på den tiden at jeg gikk rett og slett i bussen og satte meg og tok meg øl. Da er det jo godt å vite, Kjetil, at vi vinner så det holder i sesongene som kommer. Og 11-12, da tar vi vår første dobbelttittel. Det gjør vi. Og det begynner med et historisk spadestikk.